Ja, altså jeg jobber ved Lina DPS som leder og psykologisk spesialiste i enhet for rus og psykiatri, som er ruspoliklinikken på Vinneren. Og min arbeidserfaring ellers, den er som psykolog. Han har i store deler vært i behandling av rusproblemer. Jeg har jobbet ved A-senteret noen år, og det var et fantastisk fint sted å starte opp som psykolog og bli sosialisert inn i en reflektert tilnærming til behandling av pasienter med rusproblemer, og også til ivaretakelse av deres pårørende. Ja, det er litt dårlig med lyd. Så skal vi se her nå. Så, der. Ja, det var høyere opp på skjorten her. Sånn. Jeg tror det er at jeg skal snakke høyere, for jeg skal ha den riktige på. Er ikke... Sånn. Der. Er det fullt? Og jeg skulle liksom ha... Dere sier jeg skulle noe touch. Det er litt jævlig sånn, jeg er litt sånn... Ja. Det er bare tull at arbeidsgiver er tilrettelagt for kvinner. Det går jo for å gå på kjole med kjole på jobben hos meg, for da skal vi ha mye sånne... Hvor skal du ha nøkkelgreie, så skal du ha et sånt kort, og så skal du ha larv. Så hva skal du gjøre når du går med kjole? Så siden du har en sånn der snekkebelte, sånn våtebelte. Så det skulle jo være helt unødvendig. Så jeg har finnet meg litt i dag, og da må jeg ha den her linken der, da. Det får bare være. Men altså, på A-senteret da, så har de alltid holdt verdier og behandlingstilnærming veldig høyt. Og det er jo så viktig i det arbeidet som vi holder på med. Fra A-senteret så flyttet jeg over til en akutt post på psykiatrisk avdeling. Det var en svær overgang. En stor overgang etter akuttposten igjen, det var å komme til et lærings- og mestringssenter. Så to helt forskjellige kulturer, hvor akuttposten er preget av hierarki og vurdering av pasientens tilstand. Så det ligger jo til oppgaven, det er som vurdering, diagnostisering og så ut. Og så til lærings- og mestringssenteret, hvor det er brukersamarbeid som er det sentrale. Og etter arbeidet på lærings- og mestringssenteret, så har det skjedd et eller annet med min innstilling og min tenkning. Det er her jeg merker at engasjementet vekkes. Det er hovedfokus på brukermedvirkning som selve kjennetegner med aktiviteten. Det er jo faktisk sånn at der kan du ikke lage kurstilbud uten å ha med brukere i planleggingsarbeidet og gjennomføringen og evalueringen av det. Og jeg tror at det er veldig viktig. Så jeg tenker jeg kom da fra denne akuttposten hvor du bare måtte ha et sånn objektiviserende blikk på det hele, til å stille seg ved siden og tenke at ja, vi har forskjellige roller her, nå skal vi lage til noe som kan være til nytte for folk som strever med de aktuelle plagene. Etter erfaring med det å samarbeide med pasienter og pårørende på den måten, så merket jeg at det var nesten umulig å glemme det perspektivet. Det gjorde et stort inntrykk. Og da vil jeg også si at det er i møte med de som virkelig har kjent belastningene med alvorlig psykisk lidelse og rusproblemer, det er der jeg har fått ny optimisme og entusiasme i forhold til yrkesvalget mitt. Jeg er veldig glad for det, for jeg tenker jo kanskje at når man har jobbet noen år og møtt folk som har hatt det vanskelig over lang tid, så skal man på en måte ta det inn over seg og si at det ikke er nyttig. Men det er absolutt ikke min erfaring, så snarere tvert om, så var det å se hvordan folk kan møte hverandre, støtte hverandre, og få til en god livssituasjon til tross for store plager. Det er det som egentlig har vært det mest inspirerende for meg. Og det ble også veldig tydelig for meg at det å ha håp og det å ha tro om endring, det er så helt utrolig viktig i denne sammenhengen. Mange av de vi møter på jobb, enten vi jobber på en poliklinikk, på en døgninstitusjon, kanskje også de som jobber i bydeler som har ganske sånn uavgrensede arbeidsoppgaver, man går hjem til folk og så videre, de møter folk som har hatt problemer lenge. Og jeg vet at en del av de som søker hjelp for alkoholproblemer, en del av dem har jo hatt problemer mer enn 10 år før de søker hjelp. Og før de da søker hjelp, så har de forsøkt å løse problemene sine. Når de etter mange forsøk oppsøker eller blir henvist til offentlig hjelpeapparatet, så er de ofte preget av det godt beskrevne fenomenet lært hjelpeløshet.
Og alle som har hatt et eller annet innføringskurs i psykologi er i hvert fall kjent med, begrepet lært hjelpeløshet, tror jeg. Og jeg har sett, når jeg søkte det litt opp igjen nå før jeg skulle ha denne innledningen, så ser jeg at det er et begrep som også brukes i andre deler av helsevesenet hvor man driver med endring. Ikke bare i helsevesenet, men også i skolen. Innenfor spesialpedagogikken. Og jeg vet jo at det har skjedd veldig mye innenfor forskning om lært hjelpeløshet etter 65 hos Seligman og medarbeidere holdt på med dette her, men i dag så er det det jeg skal se på likevel. Lært hjelpeløshet i forhold til endringsforsøk. Og det fenomenet, det er illustrert i dyreeksperimenter sånn helt fra starten av. Det var sånn vi gjorde mye i psykologien før. Og dette handler om et eksperiment med hunder. Og når jeg forteller om dette her, så har jeg da ikke tatt flere stilling til om det disse hundene her ble utsatt for var etisk forsvarlig. Det kan man sikkert stille spørsmål til henne, og jeg vet at Seligman også var veldig, han var en dyrelsker, og han var veldig usikker på om dette her ble riktig, men mente likevel at poengene var så viktige å få utforske videre at de gjorde likevel, ja. Bakgrunnen for studiene om lært hjelpeløshet var at de så at langhunder som over lang tid hadde deltatt i studier hvor de ikke kunne påvirke utfallet, de ble apatiske. De gjorde ikke forsøk på å flykte fra ubehagelige og smertefulle situasjoner, selv om de lett kunne gjøre det. Og Seligman, han ville undersøke hva det er som skjer i sånne situasjoner. Tre grupper av hunder ble utsatt for et læringsinstrument, hvor to av gruppene ble utsatt for elektrisk støt. De skulle hoppe over et lite hinder for å unngå elektrisk støt. Og det var ulike betingelser på gruppene, hvor den første gruppen kunne unngå støtet ved å presse snuten mot en knapp, så de kunne trykke på den knappen, og så opphørte elektriske støtet. Viktig å si at dette var ikke et støt som var sånn at de lå ristet, men det var ubehag, det var nærmest som å få, så når du tar i et dørhåndtak, ikke sant, at man får et lite støt. Den andre gruppen ble utsatt for støt samme hvordan de responderte. De unngikk bare støtet dersom noen av hundene i den første gruppen trykket på knappen. De hadde ingen mulighet til å påvirke løsningen med egen innsats. Den siste gruppen fikk ikke støt i det hele tatt. Hypotesen til Seligman og medarbeidere var nettopp at denne andre gruppen med hunder som ikke kunne gjøre noe under eksperimentet, kom til å ligge stille og ikke forsøke å unngå støt ved nye eksperimenter. Og de fikk rett. Hunder i denne andre gruppen, de lå ynket seg og gjorde ikke forsøk på å komme unna støtet. De skulle bare få over et lite hinder, det var så lavt at de kunne se over. Men hundene som hadde vært i gruppe 2, de gjorde ikke noen forsøk på å komme unna. Det de hadde lært, var at det ikke hjalp samme hva de gjorde. De tror ikke at det nytter. Og det er det jeg ser som koblingen til det arbeidet med de vi møter i vår jobb. Så det handler ikke om å ikke gidde. Det handler om å ha forsøkt så mange ganger uten å lykkes, at du ikke lenger har tro på at din egen innsats vil føre til noe. Og dette med lært hjelpeløshet er jo først og fremst dramatisk, fordi vi vet at det å legge om livsstil, eller forandre på sin måte å håndtere følelsene sine på, eller forholdet til andre på, i så stor grad avhenger av egen innsats. Sånne endringsprosjekter som handler om vår psykologi, det er liksom en jobb ingen andre kan gjøre for oss. Det må man gjøre selv. Gjerne i samarbeid med andre. Men hvis vi låner dette prinsippet da, og bruker det til å forstå den manglende motivasjonen og avmakten som en del mennesker med rusproblemer og psykiske lidelser har med seg, så kan det være en hjelp for oss til å møte dem på en bedre måte og se på dem en gang til i et annet perspektiv. Men hva kan vi gjøre med det? Er det i det hele tatt noe vi kan gjøre med det? For jeg tenker at det absolutt er det. Og det aller viktigste her må det være at den som har problemet kan oppleve en viss grad av kontroll. Locus of control er et begrep som vi hadde på pensum, og som egentlig sier noe om en persons tilleggelse av ansvar og kontroll for hendelser. Og det å oppleve en viss grad av kontroll, det er nært knyttet til psykisk helse. Det var jo nettopp det hundene i den andre gruppen manglet hjelp. Så det å oppleve at du kan påvirke din situasjon og din fremtid, det er helt essensielt i en endringsprosess. Og hvordan får vi det til?
Jeg tenker jo også at det veldig mange måter vi kan dele kontroll og ansvar med pasienten på. Men det utfordrer vår oppfatning av oss selv som fagpersoner og eksperter på feltet. Og jeg mener jo at vi i mye større grad enn det vi gjør i dag, kan vise pasienten og brukerne hvordan vi tenker og hvordan vi vurderer. Jeg tenker at det min oppfatning da, om meg selv som fagperson, det at viktigste jeg kan gjøre er å sørge for at jeg deler det jeg kan med de som har bruk for det. Og på Vinneren så driver vi sånne depresjonskurs, altså mestring og forhold til depresjon for pasienter med rusproblemer. Og der er hovedintensjonen, altså det er å tilrettelegge kunnskap om depresjon til folk som har bruk for det. Det jeg gjør da, det egentlig å undervise på samme måte til brukende pasienter som det jeg gjør når jeg underviser om depresjon til fagfolk. Da tenker jeg at det er folk som kanskje kan trenge at man oversetter noen ord og begreper, men å prøve å få formidlet faget på en måte som gjør at man kan bruke for det, det er kanskje noe av den aller, aller viktigste jobben jeg har. Tenk på dette her med å dele og det å på en måte gjøre om faget mitt til å gjøre det forståelig. Så tenker jeg at det handler noen ting om hvordan jeg ser på meg selv. Og jeg tror at det handler om de enkelte tingene i forhold til å endre for hvem det er som har lagt i denne behandlingsrelasjonen. Og jeg vet at det er veldig få som liker å bli møtt fra en sånn ovenfra og nedad måte. De fleste av oss de liker å bli møtt på en likeverdig måte. Og noen av oss i hvert fall reagerer direkte negativt på møtet med en overdreven ekspertrolle. Og her har jeg lyst til å nevne en artikkel som jeg kom over i forbindelse med den jobben jeg hadde på Læringsmestringssenteret, hvor vi drev med pasientopplæring, hvor man skulle da dreie pasientopplæringsperspektivet overfra, fra opplæring til mer medvirkning og mer brukerperspektiv, hvor folk kunne bruke disse kursene til å snakke med andre som hadde noen av de samme problemene, og hva de gjorde for å mestre sin situasjon. Og det er egentlig veldig fornuftig å gjøre, for hvis du går til litteratur, så viser det at det er veldig lite sånn opplærings- og opplysningsvirksomhet som har veldig stor effekt på atferdsendring. Hvis det var sånn, så ville jo de fleste av oss bare begynt å løpe mer, spist helt annerledes, drukket mye mindre, vært veldig varetagende, veldig samarbeidende hele tiden, og sånn er det jo ikke. Men den artikkel som jeg fant, som hadde den utrolig gode overskriften, altså Why do patients not do as told by healthcare staff? Altså folk gjør jo ikke som vi sier, og det er jo bare tull å tro det. Men det er noen deler av helsevesenet, tenker jeg, vi fremdeles, i større grad enn oss i rusfeltet, tror at folk gjør som vi sier. Så, og vi vet, hvis vi ser på noen av disse liksom som diabetes og kols blant annet, så vet du at folk gjør ikke som de blir bedt av, og de tar heller ikke medisinen helt som foreskrevet. Det gjelder jo også innenfor psykisk helsevern, det er noe av den store utfordringen er å få folk til å gjøre som doktor mener er rett. Men tilbake til det med lært hjemmesløshet. Det er nødvendig å kjempe mot det. Det er så alvorlig og så viktig å se nærmere på dette. Jeg vet at Olav Nyttingnes fra Rådet for psykisk helse, de har dette her som måte de er mest opptatt av. Og de snakker om hvordan de kan få en brukervalg mer inn i rehabiliteringen av pasientene, fordi de tenker at de må gjøre alt de kan for å hindre at lært hjelpesløshet fester seg hos folk som har sammensatte langvarige problemer. Og hvordan skal vi få klienter til å begynne å tro på at det er mulig med forandring, når de har gjort så mange forsøk som ikke har følt det? Jeg nevnte det nettopp dette her, men jeg tror det er viktig å gjøre behandlingen forståelig for pasienten. Det er jo noe av det man gjør i kognitiv tilnærming, blant annet. Andre også, men det er kanskje noe av det jeg kjenner godt. Dette viser jeg da til den første boka, den interessante av Tørke Berg og Arne Repold. Den har jo kommet i nytt oppdrag, jeg vet ikke hvor det var i 2003 eller 2004. Så jeg prøver å jobbe litt etter det perspektivet, og jeg, i samtalene med pasienten, så prøver jeg også og forteller de hvordan jeg tenker. Så jeg kan også si sånn at du merker hva jeg holder på med nå. Så kan jeg si det. Jeg vet ikke om jeg får det til, men jeg prøver å få deg med på en forpliktende plan, da, hvor du kan få gjort noen
gode erfaringer med å få til noe av det du har sagt at du gjerne vil. Og jeg har jo en idé om at det ville være en god erfaring for deg. Men hva tror du? Og jeg kan spørre litt nært for meg fordi litt aktiv, så jeg kan jo spørre deg, så blir jeg insisterende nå, eller? Nå merker jeg, den har jeg måttet bruke flere ganger, nå merker jeg at jeg holder på med noe som kanskje du ikke like engasjert i som meg. Stemmer det? Og da synes jeg ofte at vi får en dialog både om samarbeidsklima og hva slags kontakt vi har, og også om målsettingen. Det gir en mulighet til å snakke om samarbeid og målsetting for det vi holder på med. Og jeg prøver da å lukke dem med på tørre endringsforsøk, og så prøver jeg å forstå deres skepsis eller motstand som et uttrykk for at de kanskje ikke vet om de orker utsette seg for deres skuffelse og nedgang. Det gir mening å tenke at det ikke kommer i gang med endringsforsøk, eller det å virke lite motivert, er et uttrykk for at man ikke er sikker på om man er klar for nye mulige nederlag. Så det å la folk bli delaktig i behandlingen, det er et viktig punkt. Og Bart Børpleit og Prestbakk, de beskriver jo dette her i den endringsfokuserte rådgivningslitteraturen. De viser også en del om hvordan man får dette til, og hvordan man gjenkjenner ulike typer uttalelser som endringsorienterte. Jeg tenker jo stort sett i rusbehandling så er vi jo i dette her, det er ikke noe sånn frykt. Jeg tenker ikke at det jeg sier nå er noe sånn veldig nytt. Jeg har bare lyst til å si at jeg tror det er så viktig å ha denne type tilnærming. Så kommer vi til dette her med vurderinger også. Både om muligheter og om utfordringer. De tror jeg også vi med hjelp kan dele med pasientene våre. Jeg synes at jeg har hatt ganske så god erfaring med å diskutere forskjell for eksempel på skadelig bruk og avhengighet. Hva som er skille mellom behandling av kroniske smertetilstander, og når det kanskje har utviklet seg til et avhengighetsproblem. Vi møter jo en del av det hos oss, der hvor jeg jobber, altså folk som har hatt smerter over lang tid, som ikke har fått så god behandling for det, eller feil behandling, og så har det bare tatt av i et alvorlig rusmisbruk etter hvert, hvor det er mye, hvor det kan være opiatavhengighet, og det kan også være benzodiazepiner. I tillegg så er det en del som har personlighetsvekt som gjør at de oppfyller kriteriene for ulike personlighetsforstyrrelser. Og jeg tror at det å få diagnosen sin om en personlighetsforstyrrelse på en epikrise som du kommer over, eller så vidt liksom ser liggende på pulten hos fastlegen, det er ikke så veldig hyggelig. Jeg tror det er kjempeviktig at vi deler vurderingene våre og forteller hva vi skal skrive for noe, enten i en sluttnotat eller en epikrise. Hos oss på Vinner nå, så har vi et sånt prosjekt hvor du har epikrise til pasient som noe av det vi skal komme i gang med fra begynnelsen dette året, og det, eller fra neste år. Da tenker jeg det er jo det eneste rette. Da må du sammen med pasienten gå gjennom hva du har skrevet, hva du har tenkt, hvilke vurderinger som er gjort, og du får altså mulighet til å korrigere de feilene som gjerne er der. For det kan være en del faktiske opplysninger, det kan være årstall og så videre, som ikke er riktig, og det kjennes veldig feil. Det er akkurat som noen skriver navnet ditt feil, så er det litt ubehagelig. Og her er det det pluss på en måte ditt indre liv som det står skrevet om i termer som kan oppleves krenkende. Da vil jeg også si, når jeg nettopp ble siste mottaksnotat som jeg gikk gjennom en av de pasientene der i behandling, så drev jeg da og sjekket ut, og kanskje litt sånn i overkant også, så merket han ble litt lite fornøyd, men når jeg skrev at han hadde tenkt å si at han ikke brukte medisiner som foreskrevet er det. Han skal ha en depresjon. Er det sånn at du ble litt krenket nå, eller hvordan er det? Så, vet du, det der krenket ordet, det er noe som, altså det hører jeg dere ikke. Det er det som ikke. Det gikk i meg så mye mening, og jeg kjente det liksom, jeg ble litt sånn varm i kinnet og tenkte at ja, kanskje det blir litt stort. Det handler om å bli såret, det handler om å bli behandlet på en eller annen måte som ikke er så, det er liksom ikke noe hår der. Du føler deg litt sånn, ja. Jeg synes det var en god påminner da. Men liksom tilbake til det her med å oppfylle kriterier for personlighetsforstyrrelse, for jeg tenker jo at det er også veldig misvisende med å oppfylle kriterier for personlighetsforstyrrelse som om det utløste noen rettigheter, for det er jo snarere tvert om i forhold til våre pasienter. Så oppfyller kriterier for personlighetsforstyrrelse, så kan du, hvis du klarer å få god nok kontroll på rusproblemet ditt, kanskje få en plass på dagavdelingen på Ulva, kanskje,
Ellers så får du ikke noe på en rusboligklinikk, i hvert fall ikke hos oss, hvis man tenker at det skal gå over lang, lang tid. Så det er å utelukke seg selv mer enn, altså det er ikke en rettighet som blir oppfylt. Men å gjøre prosjektet forståelig, det er et sentralt punkt. I det vi ikke tilbake noe av kontrollen. Delaktighet og medbestemmelse er også viktig. Og når det er sagt, så har jeg da flere erfaringer på at jeg har vært for jeg har ligget et hestehode foran, så det lærer at jeg må gå tilbake og finne ut hva pasienten har opptatt av. Jeg forsøker likevel å få en endring eller en reduksjon. Fordi jeg tror jo at det er sånn som jeg har formulert det. Det var faktisk sånn at med en kvantitativ endring, så jeg faktisk kom ordentlig ned på enhetene, at det ble en kvalitativ endring. Det var da han hadde uten alkohol og kokain en stund, at han fikk erfaring at det var noe å strekke seg til videre. Det var ikke det han hadde fått. Det er jo mye å lære av pasienter, pårørende, klienter eller brukere, alt etter seg til ord og begrep man bruker. Jeg har fått lov å fortelle om den kontakten som jeg har hatt og har igjen, han i slutten av 20-årene. Han kom i behandling fordi han etter et samlivsbrudd hadde hatt et som det står så fint, et eskalerende rusforbruk, både av kokain og alkohol. Helgene ble lange med store inntak av rusmidler. Og i løpet av uka kunne det også bli sånn at vi var ute med kollegaer, og han ble alt for full. Og han hadde fått tilbakemeldinger fra jobben og fra folk rundt seg at han var nødt til å gjøre med det. Og dette her var jo en reflektert mann, så han tenkte at det bør jeg jo gjøre. Men da begynte behandling hos oss, da så hadde han først vært til noen samtaler hos en privatpraktiserende psykolog. På grunn av depresjon for etter samlivsbruddet, så ble han også deprimert. Og da rusproblemene ble kjent da, hos denne privatpraktiserende psykologen, så ønsket han å avslutte kontakten. Og det opplevde han som utrolig sårende. Det fortalte han meg en stund etterpå, så det kunne han vært veldig leit. Og det er noe veldig trist og skamfullt over ikke kunne få lov å være pasient og klient på vanlig måte. Og det vet jo en del av våre pasienter og brukere en del om, og kanskje enda tydeligere, de som har mistet veldig mye, og som er blitt preget av sitt rusforbruk over lang tid. Og som kanskje trenger mye hjelp. Jeg må bare si at jeg i forbindelse med dette her, så ringte vi gamle Helse Øst her, for det er jo nærmere et år siden nå, for å høre hvordan de forholdt seg, så var det sånn at de støtter de privatpraktiserende psykologene og psykiaterne som ikke vil ta pasienter med rusproblemer. Jeg skal ikke, altså støtter de den vurderingen, at man ikke skal, at de ikke tar imot folk med rusproblemer. Og jeg skal ikke si noe navn på hvem jeg snakker med, og da kan hun ikke være der lenger, men hun ville bare liksom fortelle meg, gjøre meg oppmerksom på, at det var jo ikke så lett for en privatpraktiserende å sette opp timer med en pasient med rusproblemer, for du vet, de er jo ikke akkurat kjent for å holde avtaler. Og dessuten så kunne det jo også bli situasjoner hvor de var voldelige og truende og så videre. Så jeg kjente at jeg ble egentlig... Ja, jeg utagerte ikke. Jeg tenkte bare, dette her er bare... Det er for galt. Privatpraktiserende spesialister som har refusjonsorden, de er jo bare en forlengelse av spesialisthelsetjenesten. Og spesialisthelsetjenesten, de skal ta de mest krevende tilstandene. Da synes jeg det blir veldig, veldig rart. Men denne mannen da, som opplevde det som veldig ubehagelig, vi hadde kontakt i en 7-8 måneder, hvor han jobbet med å finne andre måter å være seg selv på enn i ruset tilstand. Han hadde alltid vært veldig genert, og i ungdomstiden så fant han jo en måte å løse det på. Det var med ganske heftig bruk av rusmidler. Da ble han både litt tøff og morsom. Og da han kom, så var han rett og slett ganske nede da. Han sto i fare for å miste jobben. Noen av vennene sine. Og også sin plass i det vanlige samfunnet han kan sitte på den måten. Og han var også stresset over det å ha kontakter i miljøet preget av kriminalitet. Og en anledning så viste jeg han boka til Bart Børkert og Prescott da, som jeg drev og leste da vi hadde sånne dagsseminarer med Tom Bart gjennom hele fjoråret. Og han ville gjerne låne den boka da, og etter noen dager så fikk jeg en mail. Han hadde funnet ut av blant annet altså, diakonsyk.no, så bare lagt til navnet mitt, og da hadde han en mailadresse, og sendte over et flere siders prosessnotat.
Og da skriver han om, skriver han selv om hvordan han oppfatter at han der i forhold til endringshjulet. Og han opptatt av hva det som gjør at han strever så innmari med å komme skikkelig i gang. Og dette et par av de sitatene som han sendte, eller som jeg har trukket ut da. Og det første synes jeg sier noen ting om, man kan kalle det self-efficacy, altså mestringsforventninger og lært hjelpesløshet. Og så han sier til tider så mangler jeg tiltro til at jeg kan gjøre noe med problemet. Og det henger i stor grad sammen med at jeg har hatt en del tilbakefall. Altså man gjør jo, man lærer på bakgrunn av erfaringer, så når man har prøvd noen ganger og ser at ikke det, du får det til, så gjør det noe med måten du tenker på deg selv. Og så sier han altså at jeg vil veldig gjerne, jeg har sterke ønsker og tanker om forandring, men ambivalensen kommer snikende jo lenger jeg fra siste tilbakefall. Og jeg ringte han i går, fordi at jeg måtte dobbeltsjekke meg om det var greit at jeg fortalte om den kontakten vi hadde, om disse sitatene, og sånn. Og da sa han at det var helt greit. Og så sa jeg noe om dette med den der opplevelsen med hun privatpraktiserende psykologen som hadde avvist ham. Så sa han, ja, men du, ja, det synes jeg var ille enda, sa han. Men hun var ikke den verste. Den verste, det var når han hadde kommet og hadde oppsøkt da psykolog for hjelp for disse problemer, og så hadde han blitt møtt av flekker. Det var liksom det hun hadde presentert. Hun hadde rett og slett blitt utsatt for Rorschach-test ved første samtale. Og jeg tenker, det er liksom bare det ultimate av det uforståelige. Ikke sant? Hvis jeg tenker, vi skal dele det vi kan, vi skal vise hvordan vi vurderer, vi skal gjøre det forståelig for dem, hva det er vi holder på med, da mener jeg, og da kan det hende at noen andre mener noe helt annet, at det å ta imot folk og vise dem Rorschach-test for å liksom gjøre en vurdering av liksom hva de kan nyttiggjøre seg fremover, det blir veldig, veldig galt, tenker jeg. Ja. Det hadde jeg bare liksom behov for å si da. Så da vil jeg også si da, selv om jeg, altså jeg kan ikke mye om Rorschach, men jeg har hatt dette psykodiagnostikk-kurset på studiet, og selv om jeg ikke hørte til i den leiren, så mener jeg at det er viktig at jeg kan noe om det, siden jeg mener så mye om det, og jeg kan noe om det bare på overskriftsnivå, for å si det sånn, men jeg synes at også, altså jeg har hatt flere erfaringer de årene jeg jobbet som psykolog, med at pasienter har opplevd det veldig lite ok. Så er det jo sånn da, at det er en del fordommer mot pasienten med rusproblemer, det vet vi jo, og han jeg snakket om nettopp om, han erfarte noe av det. Jeg tror jo at de fordommene også påvirker helsepersonell. Jeg tror også det er sånn at legfolks fordommer mot mennesker med rusproblemer også påvirker helsepersonell. Som jo på mange måter burde vite bedre. Og det er jo rart, ettersom de aller fleste av oss kjenner noen som har rusproblemer, eller har noen i familien som har det. For en del helsepersonell i den somatiske delen av helsevesenet, så kan man få inntrykk av at pasienter med rusproblemer, de har problemer som man ikke kan snakke med om på samme måte som andre ting. Det blir som en idé om at her må man være veldig klar i talen. Og det er helt tydelig at du må formidle det veldig tydelig at du ikke kommer til å fire på noen grenser. Og i henvisningen som kommer til oss, så kan det kanskje stå at pasienten er blitt informert om konsekvensen av sin rusproblem. Og da tenker jeg at det er en opplysning som kanskje er litt unødvendig. Veldig få av de som oppsøker hjelpeapparatet lurer på om de har problemer. Ja. Og noe av det som er spesielt vanskelig når det gjelder oppfatninger om pasienten utfra med, er at de blir trukket frem som noen du ikke kan stole på. Du kan ikke regne med at du kan stole på den informasjonen som de gir om hva de bruker. I noen sammenhenger så er det kanskje riktig, men da er det litt viktig da, se på hvilke situasjoner er det. Og for noen år siden, i 2001, så ble det foretatt en undersøkelse ved Blakstad sykehus, Fiks Asker og Bærum helseforetak, om rusmiddelinntak hos pasienter innlagt med psykose. Resultatene fra denne undersøkelsen ble publisert i Tidsskrift for Norsk Legeforening av Valborg Helseth og flere. De intervjuet pasienter som ble innlagt i en viss periode. De ba pasientene om å rapportere om rusmiddelinntak før innleggelsen, altså 30 dager, gjøre rede for hva de har brukt av rusmidler, og de ble innlagt for psykose 30 dager før de kom til sykehuset, og de tok da blod- og urinprøver av dem også.
Pasientene ble informert om at de ikke ville ha konsekvenser for den videre behandlingen, at de oppga hva de faktisk hadde brukt av rusmidler før innleggelsen. De fant at så mange som 40% av pasientene hadde brukt illegale rusmidler i måneden før innleggelse. Det er jo ikke så overraskende, for nå som vi vet mer om dobbeltdiagnoseproblematikk, så vet vi jo at det er høye tall. Men det som er overraskende gledelig, det var at det var så godt som totalt samsvar mellom rapportert og målt rusmiddelinntak for denne gruppen av pasienter. Det var bare av 65 personer mellom 17 og 14 år, så var det én person som hadde positiv rusmiddelanalyse på en substans som ikke var oppgitt ved egen rapportering. Jeg tenker det er litt mer enn det jeg kan gjøre rede for av siste måned. Kan dere liksom, hvor mange glass vin, hvilken sammenheng, og så videre. Ja. Så det var ikke sånn at de sånn systematisk unnlot å fortelle hva de hadde brukt. Jeg tror at det er sånn, når man vet at det ikke vil ha konsekvenser for den videre behandlingen, at du kan få den hjelpen du mener du har behov for, så kan man være ærlig. Og jeg synes det, jeg ringte jo Valborg Helseth på en stund siden og snakket om disse funnene, jeg synes det er så veldig bra. Og så sto det også i dette her abstraktet da, så sto det, den norske versjonen av det, så sto det at det viser at, at pasientene er pålitelige i forhold til rapporteringen. Jeg synes det var veldig vakkert, kanskje. Så det har jeg lagt meg litt på hjertet. Så det mener jeg, det er lov å stille spørsmålstegn ved dette. Om det er sånn at vi ikke kan stole på folk. Noen ganger så blir vi også kjent med at pasienter med depresjon og rusproblemer blir oppfordret til å skaffe seg hjelp på egen hånd, gjerne i etterkant av kontakt med psykisk helsevern. Tanken er at de er rimelig avklart i forhold til depresjonen, og at de selv kan følge opp videre behandling for rusproblemer. Og så vet vi at det å være deprimert og det å ha et rusproblem, det er en utrolig farlig kombinasjon. Suicidalfaren øker med grad av beruselse, og når du da i tillegg har lave forventninger til hva du skal klare å få gjort med rusproblemene dine, så kan det rett og slett drive deg i døden. Slike situasjoner er det vondt å bli kjent med. Det som også er alvorlig, er at det er fordommer mot behandling. Nytter det da? Og jeg blir alltid veldig usikker med folk til å kjøre på sånn, ja, men hvilke studier, ja, men er det ikke sånn og sånn og sånn? Her er det viktig å se på hva som hjelper for ulike personer. Det er viktig å vise til at undersøkelse av rusbehandling sammenlignet med behandling av andre sammensatte tilstander, så kommer ikke rusbehandling veldig dårlig ut. Og det blir jo rimelig å forvente symptomfrihet og ha det som eneste gode behandlingsresultat. Her er det også viktig å trekke frem at det heller ikke alltid er målsetningen for pasienten. Og det er mitt inntrykk da, som inntaksansvarlig hos oss på rusykiatri, at det er store forventninger til hva som bør være utfallet av behandling. Da vil jeg bare nevne at i en av henvisningene så ble beskrevet av en veldig engasjert lege, og så han var tydelig veldig opptatt av å hjelpe denne pasienten. Han skriver da om alle hennes somatiske plager og vanskelige livssituasjoner og sånn, og så avslutter han med, på bestillingen sier vi at denne pasienten trenger et nytt liv. Og da tenker jeg liksom, ja, kanskje er det litt store forventninger til hva vi kan gjøre, og hva folk skal få til. Ja. Han hadde i hvert fall tro på at det meste var mulig. Det er spennende med slike forskningsprosjekter som dere holder på med på Lovisenberg nå, med Kåre Øvrenes som sentral drivkraft. Kåre Øvrenes var også ansatt på A-senteret. Der undersøker de om det er slik at de som jobber i det tradisjonelle psykiske helsevern har andre holdninger til pasienter med rusproblemer enn for oss som jobber med dem. Og det prosjektet skal visst avsluttes nå i slutten av 2007, og det blir så spennende å høre mer om det. Og feltet vi jobber i, det må få mer forskning å vise til, både beskrivelsen av pasientene og brukerne, og til hvilke behandlingstilnærminger som ser ut å være hjelpsomme for ulike mennesker. Det er viktig, slik at det ikke blir ideene og fordommene som får råd i grunnen. Og dette her med fordommer mot fagpersoner kan hende at det handler mer om meg enn om noen andre, men, og jeg er mulig at jeg er veldig forfengelig, men jeg hadde en periode etter at jeg var ferdigutdannet psykolog, hvor jeg jobbet på A-senter og kjente det ikke så godt å jobbe med rusbehandling, og de folkene jeg møtte der, og de nye og alt sånt. Hvis du blir her nå, liksom, videre fremover, kanskje du blir sånn ruspsykolog, da? Så tenkte jeg, ruspsykolog er det, hvordan er det hvis jeg bare er her? Kanskje det gjør meg liksom mindre attraktiv på arbeidsmarkedet, tenkte jeg.
Og jeg har jo merket meg at det ikke er liksom det mest prestisjefylte området å være i, og det er kanskje noe av forklaringen på at det kan være vanskelig å få spesialister, særlig leger og psykologer, inn i arbeid med rusbehandling. En del av de som bruker behandlingsapparatet har mange vanskelige erfaringer med seg. Det kan være store belastninger som de blir utsatt for i dag, og også vanskelige ting de opplevde som barn og unge. Heldigvis har vi også blitt klar over at det påvirker oss som behandlere. Så skal vi kunne møte pasienter på en god måte, så er det en forutsetning å ha støtte rundt seg, slik at man kan dele tanker og følelser til arbeidet med andre. Det kan være veldig krevende å følge mennesker i vanskelige perioder, og være den som skal formidle håp om at endring er mulig, det som vi vet er så viktig. Og da er det jo så alvorlig at de første tegnene på omsorgstretthet, eller utbrenthet om du vil, er kynisme og empatisvikt. Og mismot er noe som vi alle kan kjenne oss igjen i, men kynisme, det er noe annet. En del av de vi møter har med seg sterke erfaringer og mye smerte, og noen ganger kan det bli for mye for oss å forholde oss til. Og det er vanskelig å stå i behandlingsrelasjoner hvor det er mye trykk både fra pasienten og pårørende. Men noen ganger så er det også sånn at pårørende er åpent kritiske til måten vi jobber på. Da er det utrolig viktig å skape et arbeidsmiljø hvor de vanskelige sakene kan diskuteres. Det naturlige er jo at vi ikke så lett viser dem det vi strever med. Jeg har veldig stor tro på å bruke reflekterende team som veiledningsmetode i disse når vi skal diskutere kliniske saker. Fordi det er så lett å bli flink og komme med alle de gode ideene du har lest eller tenkt kunne være liksom morsom å prøve ut. Og for en behandler som strever med en komplisert sak. Så vi må disiplinere oss i veiledningssituasjoner, sånn at ikke de vanskelige sakene blir liggende og brenne i skuffen, at du faktisk ikke ber om hjelp med det du trenger aller mest hjelp med. Det er viktig å si også, vil jeg bare si det veldig kort da, at det er viktig å tenke på at det å være empatisk, det er også noe som gjør deg sårbar. Og det må det være rom for å ta opp i veiledning uten at det blir forstått som svakhet eller sykelighet. Og når arbeidet er så mest krevende, så er det godt å tenke at det er et viktig arbeid vi er i. Så er dette med ansvar for endring. Jeg har tenkt så mye på det siste, fordi at jeg synes jeg har sett at mennesker som jeg er i sjokkpatter, som er veldig faglig sterke personer, de snakker nedsettende om pasientene og om behandlingsmulighetene for mennesker med rusproblemer. Og hvis jeg tar litt sånn varmere perspektiv på det, ikke bare er sint, for det kan jeg lett bli, så synes jeg det har kommet frem noen flere sider enn problemstillingen enn det jeg har sett tidligere. Noen av de minst optimistiske er de som er veldig opptatt av å lykkes med å endre pasienten. De tar stort ansvar for hele situasjonen, både pasienten og målsetningen for behandling. Og målsetningen den kan være veldig ambisiøs, med rusfrihet, god helsesituasjon og så videre. Målet er kanskje ikke helt klart formulert på behandler, men ligger til grunn for hvordan han eller hun tenker om seg selv og om pasienten. Og pasienten antageligvis ikke klarer at dette er målet på behandlingen i det hele tatt, og er i perioder fornøyd med å komme til gang og snakke om problemene sine, tørre å dele og fortelle hvor vanskelig de har det. Når det skjer lite endring, og det i det enkelte tilfellet går dårligere enn det starttidspunktet, for det opplever vi noen ganger, så kan det bli helt uhåndterlig på behandleren som så gjerne vil hjelpe. Og en måte å løse denne situasjonen på er å trekke frem sider av pasienten som forklarer det. Det kan gå på personlighet, karakter, manglende motivasjon, og så videre. Dette her blir omtalt som victim blaming. Jeg synes det er et veldig godt begrep for å forklare et fenomen som jeg tror de fleste av oss er litt kjent med. Pasienten får skylda for at det ikke har blitt bedre og får tilbakefallende. Derfor så tror jeg altså veldig på dette. På et utklipp av et debattinnlegg som jeg skrev sammen med Fanny Dukul for en stund siden. Jeg tror faktisk at det er helt nødvendig at vi deler på dette ansvaret, både for pasienten og for vår skyld. Vi får ta ansvar for å gjøre så godt vi kan, og stille opp med det vi har av fag og menneskekunnskap, både om oss selv, ikke minst, og om andre. Og samtidig ha det helt klart at vi bare kan bidra i et begrenset omfang. Samtidig som dette er så spennende felt å jobbe i, så må man hele tiden være oppmerksom på egne tanker og ideer om de som søker hjelp hos oss. Det er for lett å bli med på en tanke om at dette ikke nytter, at man blir lurt hvis man er på hjelpsom og så videre.
Vi må rett og slett passe på at vi på pasienten og pårørende side. Det farlig å gå inn i denne snakken om pasientene. Oppgaven rett og slett for krevende til at man kan gi etter for den tendensen som vi vil ha i oss alle sammen. Realistiske målsetninger, fokus på at vi gjør det vi kan, og at det vi gjør har en faglig forankring, viktig. En stor del av de menneskene som vi møter, de får en betydelig bedre situasjon. Å strekke seg etter å holde faglig standard og bevissthet om menneskesyn høyt, viktig i vårt arbeid. Nettopp fordi det arbeidet, i dette arbeidet så lett blir utfordret. Takk. Det en veldig sånn kort innføring i hvordan man kan ivareta seg selv, og hvordan man kan prøve å ta vare på hverandre i det arbeidet som krevende. Så jeg har noen eksemplarer av det her, så kan man også gå inn på Disse for Norsk Psykologforening sin side og hente det ut der. Men her det noen. Da går vi til lunsj, og lunsjen i brasseriet, det betyr at vi